Anvendt statistikk. Vi skal da se på vedlegg A, eller appendix A, og vi starter med mengdelære. Mengder, det kan vi dele inn i to. Det vi kaller endelige mengder, i motsetning til uendelige mengder. Fra mengdelære så vet vi at den matematiske teori om mengder som presenterer samlinger av abstrakte objekter, det er det som er mengdelære. Altså samlinger av abstrakte objekter, det er som det ligger i ordet da, er abstrakt, men vi skal ta noen konkrete eksempel. Definisjon, endelig mengde. En endelig mengde M, det er en samling av forskjellige elementer, A1, A2, helt opp til AN. Slik at vi har en mengde M er da lik med krøllparenteser, både foran og bak. Det er veldig viktig, vi skal se på et forskjell på det senere. Der vi har da element 1, element 2 og helt opp til element Nils i dette tilfellet. Eksempel på endelige mengder. Dette er et eksempel på en endelig mengde. 3, 6, 7 og 9. Det kan være bokstaver A, B, C og D, en endelig mengde. Det kan være rød, grønn, gul og blå, så du ser at det kan være tall, og det kan sågar være ord som er elementene i mengden. Det kan være pi, 5,3, 24, 23, bil og x i andre. Og det kan være en blanding av både tall og bokstaver og ord og matematiske uttrykk. Et element kan ikke forekomme to ganger i mengden. Med andre ord, hvis vi har 3, 6, 7, 9, 9, så er det det samme som 3, 6, 7, 9. Så da forekommer ikke det to ganger, og da bare skriver vi mengden på denne måten her, med bare det ene niertallet. Rekkefølgen til elementene spiller heller ingen rolle. Det betyr at 7, 9, 3, 6 er det samme som 3, 6, 7, 9. Så lenge vi har klamme parenteser foran og bak, så betyr ikke rekkefølgen noe. Vi skal se på et eksempel der rekkefølgen betyr noe senere, men husk det for nå, at klamme parenteser, så betyr ikke rekkefølgen noe. En mengde kan visualiseres som en sky av elementer. Så her har vi da en mengde, kall det M. Og vi har da element 1, 2, 3, 4 og 5, som er da elementene i mengden. Definisjon, den tomme mengde. Den tomme mengde, som ser ut som en Ø da, er mengden hvor det er ingen elementer. Med andre ord, den tomme mengde Ø er da lik bare klammeparentesene og ingenting annet. Så hva skal vi med den? Jo, det viser seg at det der er faktisk en viktig mengde å ha, men det kommer ikke klart fram bare når vi ser definisjonen nå, men når vi ser på eksempel og ser på anvendelser av mengdelære, så ser vi at faktisk så spiller den tomme mengden en ganske viktig rolle. Rekkefølgen kan være viktig i noen situasjoner, og dersom rekkefølgen er viktig, så er det ikke hensiktsmessig å bruke mengder, siden rekkefølgen i elementene i en mengde ikke noe spiller noen rolle. Så når vi hadde sånne krøllparenteser, så spilte det ikke noen rolle. Så da må vi ha et annet type matematisk objekt enn mengder, i det tilfellet når rekkefølgen betyr noe. Det vi trenger er altså en annen størrelse enn mengder, og det kalles n-typen. Altså, vi hadde en mengde, altså som dette her, og dersom rekkefølgen er viktig, så måtte vi ha en ny størrelse, og det vi kaller da en n-tuppel, eller bare tuppel som vi også bruker å si. Så her er rekkefølgen viktig, mens i mengden så er rekkefølgen ikke viktig. Og her er den nye størrelsen vi da nå introduserer og definerer, i det tilfellet når rekkefølgen har en viktig rolle. La oss se noen eksempler på det før vi definerer det, på det her med rekkefølgen er viktig. La oss se på koordinatene i et kart.
Og det første elementet er lengdegraden, og det andre koordinaten er breddegraden. Med mengden har da for eksempel posisjonen dette og det tallet der, så ser vi at vi har krøllparentes foran og krøllparentes bak, så skal vi sette denne først og den som nummer to eller omvendt. Det betyr jo ingenting. Så da er det umulig å vite hvilket tall som er hvilken koordinat, siden rekkefølgen i en mengde ikke har noe å si. For det her er da lik akkurat samme mengden, bare at vi har da snudd om disse to karene der, så da betyr ikke rekkefølgen noe. Den mengden der er altså lik den mengden der, uansett rekkefølge, når vi har krøllparenteser. Så hvordan vet vi hvilket tall som er breddegrad og hvilket tall som er lengdegrad? Da ser vi at vi har den blå her, er da lengdegraden, og den grønne her er breddegraden. Løsning. Løsningen er at vi bytter ut klammeparentesene med vanlige parenteser. Og når vi gjør det, så får vi en posisjon der den første koordinaten refererer til lengdegrad, og der den andre koordinaten refererer til breddegrad. Altså, som vi nevnte, så ser vi da at den første tallet her er da lengdegraden, som er denne, mens den andre koordinaten her, det refererer til breddegraden, som er denne. Så legg merke til det viktige her, nemlig at det er vanlige parenteser både foran og bak, og det er det som skiller en mengde fra en tuppel. Og en tuppel, da, når vi har vanlige parenteser, så betyr det at da har rekkefølgen noe å si. Så en tuppel er altså et annet matematisk objekt enn en mengde, og derfor så må vi da definere den nye størrelsen vår, som vi da har valgt å kalle tuppel. Så posisjonen er altså den blå og den grønne, der rekkefølgen betyr noe, fordi at vi har vanlige parenteser. Og den kalles i dette tilfellet et to-tuppel, fordi at du har da to koordinater, men generelt så kan det da være en tuppel. Og her spiller da rekkefølgen en viktig rolle. Da er vi klare til å definere det vi kaller et n-tuppel. En mengde t, så en tuppel er altså fortsatt en mengde, men det har noen ekstra tilleggsegenskaper, nemlig av et element n med da element A1, A2, helt opp til AN, hvor A-element K kommer før element K pluss 1. Så det vi sier her, at AK kommer før element AK pluss 1, det er det som har noe med rekkefølge. Så her har vi da lagt inn i definisjonen den ekstra egenskapen som en tuppel har, angående rekkefølge da, sammenlignet med en vanlig mengde. Så når vi har da en tuppel T, som også er en mengde, da, men med noen ekstra egenskaper, da skiller vi dem ut med at vi har vanlig parentes både foran og bak, men der altså rekkefølgen har noe å si i dette tilfellet. Et par kommentarer. Tre kommentarer. Vi sier ofte bare tuppel dersom n er underforstått ut fra sammenhengen eller konteksten, eller at det ikke er viktig for sammenhengen. Rekkefølgen er også viktig. Det betyr at 7936 er ikke det samme som 3679. Det er ikke samme tuppel. Så koordinaten da er på plass nummer K. Så hvis vi har da det her som en tuppel, så sier vi at for eksempel da, det der er da koordinat nummer K. Så det er koordinaten da vi kaller det vi i mengdesammenheng kaller elementer, kaller vi her da koordinat. Så la oss nå definere en ny størrelse som vi da kaller endelig kardinalitet. Hvis vi har da en mengde M, som er da, nå er vi tilbake igjen til krøllparenteser, der vi har A1, A2 helt opp til A-nils, så er antall elementer N i mengden, det er det som kalles kardinaliteten til den mengden. Og da setter vi to sånne streker som dette der på begge sider av M-en, og da er den lille n, der lille n da er antall, hashtag gjør da antall elementer i mengden
5. Så det er også en viktig størrelse vi skal bruke oss av senere. Eksempel på endelig kardinalitet. Her ser vi at vi har 1, 2, 3, 4 element, og vi setter et strek foran og en strek bak, og da er det her 4. Så husk på det å ta altså en mengde m og sette to streker foran og bak, da får vi plutselig et tall. Men m selv uten streker er altså en mengde, så det matematiske objektet mengde er en helt annen matematisk objekt enn tall. Her ser vi at vi A, B, C, D, E, det er altså 5, kardinalitet 5. En tomme mengde har da kardinalitet 0, for det er jo ingen elementer i mengden. Og her 1 til 11 er da kardinalitet 11, og så videre og så videre. Vi har da, her nå, så har vi da at kardinaliteten til 3-tuppelen, x, y, z, har da kardinalitet 3. Så legg merke til det at hvis du har da koordinater x, y, z, så en tuppel har også en kardinalitet, altså antall koordinater. Ny definisjon av er element av, som har et sånn e-lignende symbol som dette der. Dersom A er et element av mengden M, da skriver vi at A, og så er det E-symbolet, M, sånn som dette der. Vi kan også skrive at A ikke er en mengde, delmengde av M, og da skriver vi det bare som den ene der, og så en strek over. Det betyr da at det ikke er med i, ikke en del av mengden M. Så språkbruken vi bruker for dette er da, la M være et vilkårlig element i mengden M. Det er det vi mener med det her. Altså, et vilkårlig element i mengden M. Eksempel på endelig kardinalitet. Her ser vi at 3, det skal være da, her skal det være et eksempel på, ikke endelig kardinalitet, men det er det nye symbolet vårt som vi da, kaller det da som en, ser ut som en E. Jo, tallet 3 er en del av mengden 3, ser vi her, 6, 7 og 9. Derfor så er dette her riktig. Men 0 er ikke et element i mengden som vi ser på her. Derfor så setter vi en strek over sånn som dette. La oss oppsummere det her med mengder. Vi har altså endelige mengder på den ene siden og uendelige mengder på den andre siden. Vi ser på, i dette tilfellet, endelige mengder, og da har vi en mengde M som da har startet på 1 og opp til Nils, da, der Nils AN er da et endelig tall. Vi snakker om det som kalles kardinaliteten. Når vi setter to streker både foran og bak mengden N, da får vi tallet N, der tallet N er da antall elementer i den mengden. Vi snakker om at A er et vilkårlig element i mengden M, og at A da ikke er et element i mengden M. Det var det der E-lignende symbolet. Vi definerte den tomme mengde, som er altså den mengden der vi ikke har noen elementer i hele tatt, så da er det bare klammeparentes slutt, start og klammeparentes slutt. Den er faktisk viktig i mengdelære, tro det eller ei. Så var det sånn at når rekkefølgen betyr noe, så kunne vi ikke ha mengder lenger. Da måtte vi ha en ny størrelse som vi kaller da en tuppel. Og en tuppel er fortsatt en mengde, men det har ekstra egenskaper, nemlig at rekkefølgen betyr noe. Så for å skille en mengde M, der rekkefølgen ikke betyr noe, fra en mengde der rekkefølgen faktisk betyr noe, så gjør vi det med parenteser.